kveld og 20. desember. Og som dere ser, tilbake i stua mi. Etter en lang fart oppover, for det har vært stopp både her og der. Vi var en stopp innom Vestnes, og der var det garnbutikk som hadde 30% salg. Det er jo sørgelig for det, fordi at de skal slutte. Men jeg fant litt Rauma-garn som jeg tok med meg, litt oppskrift, og ja. Men jeg måtte være snara, for vi skulle rekke ferge. Og jeg skulle også innom, og Jorunn, som vi kjenner fra godt gammeldags håndarbeid, og morgenstunden er ikke tull i grunn, for jeg hadde da kjøpt to strikkevesker av henne, som noen skal få i julegave. Jeg synes de er kjempestilige, så det fikk jeg tak i. Og en rask klem til ho og prating. Og så var det over til Molde, og der var en Sigurd som skulle på julehandel, hovedsakelig. Vi skulle ha noe av alt, spesielt åt ungene hjemme her da, som ikke er så lett å få tak i på Frøya, som jeg da fikk tak i på Molde. Og så kjørte vi oppover. Og det var et nydelig vintervær i dag også, med fullmåne nesten. Og ja, glittrende snø, spesielt når vi begynte å komme over små fjellovergangene som er der da. Det var vakkert å kjøre, og greit å kjøre. Det ble litt lang tur da. Og vi hadde faktisk en ny handletur på Hitra, da var det innom Kubus og Europris, for der skulle vi ha noe. Så vi er godt handlet, og det var mye å bære inn, både handling og julegaver. Det var bare plass åt meg og Sigurd i den lille bilen, pluss all bagasjen. Så sånn er det. Så, og denne episoden her blir jo ikke litt den samme introen, det er litt som litt i farten enda, føler jeg da. Så travet, travet. Sigurd, når han kom her, så var han kjempegill over julegavene han har kjøpt, og veldig opptatt av han, fordi vi har kjøpt julelys til å ha ute, så han var og hengte opp sitt med en gang. Det var viktigst av alt her i verden, å pakke en julegave. Ja. Så det er klart, han begynner å glede seg til jul på alle måter. I morgen så skal han ha tombola eller basara på Coop Extra, og det er noe han synes er stas da. Altid likt å ha det her basara. Og så har jeg vært hjemme og fått masse fine gaver som jeg har fått med meg til alle sammen, men en har jeg fått allerede litt før, jeg bruker den litt før, og det er denne her kakeboksen, som det står til Brit fra Elbjørg, og Elbjørg det er da mammaen, det er hun som har alle nissene som dere så i går. Og hun gir alltid en liten julegave til meg, og jeg til hun. Men i år har jeg virkelig fått noe jeg ønsket meg. For hun lager nemlig en av verdens beste julekaker som jeg liker. Og det er, hvis dere ser inn her, så er det da potetmelstopper. Og potetmelstopper, det fikk jeg da i det nabohuset, som jeg har fortalt lenge tilbake her, når jeg bodde nede i Skorgen der. Så bodde jeg da med tre eldre mennesker, to damer og en mann. Og hun ene, hun var søstra til han mannen, og hun bodde i egen stue, og hun hadde en liten sånn hybelkomfyr, og det eneste hun baka til jord, det var potetmelstoppa. Og det var stor stas da, når jeg kjente jo at det lukta, og så fikk vi komme inn der, og så fikk jeg prøve smake det her potetmelstoppaen. Det samme var at når hun hadde pyntet juletreet, så var det veldig viktig at vi kom inn og fikk se det juletreet, og hvordan hun hadde pyntet det, og jeg synes det var kjempespennende. Så de hadde aldri store juletreet, hverken Hilmara da, som bodde i den stua, eller Mella Ole, som bodde i den andre delen av huset. De hadde alltid sånne bordjuletreet, og små furer. Og for øvrig, han Ole da, som bodde der, han lot jo oss ungene da for å plukke oss ut et juletre hvert år inne i skogen. Og det begynte vi tidlig med, så allerede i oktober så brukte jeg å gå inn i den skogen og henge opp julestjerner som jeg hadde kløpt ut i papp på et juletre som jeg ønsket meg som vi skulle ha. Og det oppfyllte han også. Kom han da med kanskje hesten og sleden med juletre bakom når det begynte å nærme seg jul. Kjempestas, og det er kanskje en av grunnene til at jeg synes det er litt flott at vi skal ha den der Sigurds juletresalg for Plan Norge, for jeg ønsker jo at ungene skal få oppleve litt det her magiske som jeg gjorde da med at å få plukke sitt eget juletre. Det var veldig magisk nemlig. Jeg har et bilde av Hilmara som jeg tenker å legge bak her.
når hun viser juletreet. Det har jeg vært hjemme nå og hentet masse bilder fra gammeltida. Og Hinnmara var en av dem da, så til jul. Så det skal dere få se. Da får dere se litt av stua hennes. Anna, hun var veldig stolt av det, faktisk en amaryllis som hun fikk opp igjen år etter år. Og det også, når den kom, så fikk vi beskjed om å komme på besøk og se den. Og det synes vi var like fantastisk som hun. Så takk, Elbjørg, hvis du ser på det her. Jeg er utrolig glad for den julegaven her. Og ikke minst den boksen, det er jo midt i blinken for meg. Det er akkurat den stilen jeg liker. Så det er kjempegøy at noen skjønner det, at det er det jeg setter aller, aller mest pris på. Kunne få noe hjemlaget. Om det er kake, strikking, sying, hekling, sløyd. Ja, kjempebra. Vi var også på Fritex i dag ved da, og handlet litt gjenbruksgaver. For jeg synes faktisk det går an også. Jeg skal ikke vise... Oi, der var det litt sånn dårlig på planlegget litt her. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere noe som jeg kjøpt. Som kanskje mange har hjemme på veggen. Sånne fat som det her. Og jeg skal ikke henge dem på veggen. Jeg fikk en idé av en som heter Bjørn Fjellvær. Som nå har flyttet inn i gammelhuset til å... Ja... Veldig kjent forfatter som heter Anne i Trøndelag. Skal skrive under her. Men de har da sånn at de har servering inn i det huset en bjørn. Og da brukte de det her koppa som sånn forrett noe med julesesongen. Og det synes jeg var så stilig. Og de her fatene, de kostet 25 kroner. Kjempefine fat. Det er jo samleverdi, det er helt sikkert for dem som har lyst til å ha det. Men for meg så er det artig å kunne gjøre en sånn variant. Så her har jeg kjøpt 8 stykker av. På Fritex, og skal bruke som forrett i en forhold til julemat når vi har det. Eller til frukttallerken, eller kake. Ja, i hvert fall synes jeg det var litt gøy. En gøy idé, og den er restjert, Bjørn. I fra deg. Hvis du ser på det her, så er det ikke det du gjør. Og Sigurd, han fant litt sånn tullgave som han nå skal gi noen av vennene sine. En bok, men det er ikke tull da. Men det har noen betydninger for det han har tenkt å gi da. Sånn kan den gjøre for Fritex. Vi har også kjøpt noen andre ting, men det er litt mer hemmelig, for hun tror jeg kan dukke opp og se her. Så det fikk vi gjort i dag. Noe annet må vi snakke, ja. I forhold til, jeg har jo vært hjemme, vet du, og strikket. Dere så kanskje litt det, når jeg var i Molde. Men nå er altså genseren kommet på hele greia her. Så nå er det bare mønstret igjen. Og jeg tror i hvert fall å bli ferdig med den ene. Hadde jo et slags mål å bli ferdig med to. Det skjønner jeg jo at jeg ikke blir. Men en til jul. Ja, det håper vi veldig, veldig på. Så det var den. Ja, er det noe mer enn oss du tenkte å skulle vise frem da? Nei, jeg tror det var det. For da er vi kommet til sangen. Og i morgen, eller egentlig i dag, før vi er kommet over 12, så snur sola. Og det er klart, jeg er en av dem som både lengter og venter på solsnu. Og Hekla Stålstrenga har laget en nydelig, nydelig sang om akkurat det, som heter Vise ved vintersolkveld. Og spesielt er det et vers som er nummer 2 der, som er veldig viktig og nært for meg, som går litt sånn. Så kom og vær nær meg, vær sol i desember. Når midtvinters tanker tar rom i mitt sinn, for året må føle sin kurs og kalender, stien blir tungtrødd når lyset forsvinner. Men hold meg i handa og lær meg å vente på solkvervingstimen, da allting skal snu. I mørketidslyset er varme å hente, hør den som har mot til å trosse og tru. Så skal dere få et lite opptak som jeg gjorde i fjor med noen av lærerkollegaene mine, da vi skulle ha julekonsert. Da sang jeg akkurat den sangen her. Så da får dere litt av versene. Og under så lenker jeg til Hekla Stålstrenga sin variant, for den er jo kjempevakker. Da ønsker dere en fortsatt fin desemberdag. Det er begynne å stramme seg til. Det kjenner jeg. Nå blir det veldig sånn
full fart her i heimen i hvert fall. Neste dagene for å få alt i orden til jul. Nå sløkkes en dag som så vidt rakk å gråne og vise fram landet ei skjemmingsblå stund. Og gjemt bakom fjellene i haust står en måne som snart skal strøssel over fjorda og sund. I sørlige strime av lys over tindan, der dagen blør ut før han slukner for godt. Og vi står igjen med oss sjøl og med minnan, i mørketids lyset der allting blir blått. Så kom over mer meg, vær sol. Den som har